Når vi skal drive med måling, for eksempel med benevningen meter, så handler det om å vite hvor mye man skal gange med eller dele med, eller sagt på en annen måte, hvor mange ganger vi skal plassere komma til høyre eller venstre. Så et eksempel, 1 kilometer er 1000 meter. Det jeg har gjort da, er å ta 1 her, så har jeg satt komma 1, 2, 3 plasser til høyre. Vi kan se der, jeg har tatt utgangspunkt i at det var et komma her, så har jeg flyttet til 1, 2, 3 plasser til høyre. Nå har jeg ikke med komma i meter her, jeg har det heller ikke med i kilometer, men det står der på en måte uansett i på en måte tankene våre. Når det står et tall, sånn som det, uten komma, så betyr det at det er 1,0, eller vi kan si det på en enda annen måte, 1,0000 ut i evigheten. Slik er det å gjøre om fra kilometer til meter. Hvis jeg skal gjøre om fra meter til desimeter, så flytter jeg komma enda en gang til høyre. En gang til høyre. Sagt på en annen måte, jeg setter på enda en null. Da får jeg 10 000. Slik fortsetter det på denne siden bortover. Jeg setter på en null hele veien, eller sagt på en annen måte, jeg flytter komma en gang til høyre. Fordi det er litt misvisende å si at jeg alltid setter på en null. Det skal vi se litt senere. Så, jeg gjør om til centimeter. Da får jeg i stedet for 10 000, får jeg 100 000. Og over til millimeter, det samme, flytter en gang til, da får jeg 1 000 000. Du kan se nå at det har økt fra meter, og denne veien har det økt en gang. Jeg har fått en null til, sagt på en annen måte, jeg har flyttet komma en plass til høyre hver gang. Det er sånn at dette gjør vi fordi at fra meter til desimeter, så er meter 10 ganger større enn desimeter. Desimeter er 10 ganger større enn centimeter, og centimeter er 10 ganger større enn millimeter. Desimeter betyr en tidels meter, centimeter betyr en hundredels meter, mens millimeter betyr en tusendels meter. Nå gjorde vi om fra 1 kilometer først. Det kan forvirre litt, fordi at her har vi ikke... Det er veldig sjelden vi bruker de målene som er mulig å bruke mellom kilometer og meter. Vi går ofte rett fra meter over til kilometer. Derfor så setter jeg en liten sånn blå linje langs streken her, eller en blå krusedull, for å vise det at det er kun fra mellom meter, desimeter, centimeter og millimeter at vi flytter komma en plass hver gang. Da tar jeg neste eksempel, og nå venter jeg med kilometer. Jeg begynner rett på meter og går videre til desimeter. En meter, det er det samme som 10 desimeter. Skal jeg få det i samme farge her? Det er det samme som 10 desimeter. Og da gjentar det seg, jeg legger på en null. Eller sagt på en annen måte, jeg legger egentlig ikke på en null, jeg flytter komma en plass, og da kan jeg sette inn en null, hvis det er tomt. Slik fortsetter jeg, jeg får 1000 millimeter. Det dette skal vise nå er at 1 kilometer er det samme som 1000 meter, som er det samme som 10 000 desimeter, 100 000 centimeter og 1 million millimeter. 1 meter er det samme som 10 desimeter, 1 meter er også det samme som 100 centimeter, og 1 meter er også det samme som 1000 millimeter. Så,
Hva hvis vi har en desimeter? Jo, vi går til høyre på samme måte. En desimeter er 10 centimeter. Og 10 centimeter, det er 100 millimeter. Hele veien, når vi har gått mot høyre nå, så har vi lagt på en null, eller vi har satt komma en plass til høyre. Når vi går den andre veien, fra høyre til venstre, utifra denne skalaen her, så gjør vi det motsatt. Her flytter jeg komma en plass, fra millimeter til centimeter. Her er på en måte komma vårt nå, selv om det ikke syns. Jeg flytter det en plass, da får vi hvor mange centimeter det er. Hvis jeg skal gå fra centimeter til decimeter, har jeg komma bak 10, så flytter jeg det inn mellom 1 og 0, og da ender jeg opp med 1. Jeg følger samme metode når jeg skal gå over til venstre for å få meter. Men det jeg må gjøre nå er å tenke at jeg har komma her, men må sette det på venstre siden. Da får jeg komma 1. Men jeg har ikke lov til ikke å ha et siffer på denne siden av komma. Derfor fyller jeg inn med en 0. Jeg skal gjøre det samme fra centimeter til decimeter. Jeg har 1 centimeter. Det er det samme som 10 millimeter. Da må det være det samme som å sette komma 1. Jeg har satt komma i stedet for å ha det på høyre side her. Når jeg går denne veien, setter jeg det en plass til venstre. Så må jeg fylle inn med 0. På samme måte kan vi sette opp fra desimeter til meter. Jeg har jo 0 og 1, og så er komma mitt her. Men nå må jeg flytte komma enda en gang. Jeg må flytte det hit. Da setter jeg opp komma og 0. Nå skal vi kunne se et mønster her etter hvert. 1 centimeter er altså 10 millimeter og er 0,1 desimeter. Men hvis jeg har 1 millimeter da, hva gjør vi da? Jo, det er 0,1 centimeter, som er 0,01 desimeter. Dette blir igjen 0,001 meter. Slik kan vi fortsette, og vi kan bruke andre tall, og i den neste videoen som har med måling og meter, så skal jeg vise hvordan vi gjør det hvis vi har noen andre typer tall.